Då i Sandnes med amfibågen. Vi har hört att det ska vara flera grupper misstänkte efter ett... Två sekunder. Jag tar den. De ska göra det på Løya inne, tror jeg. Jeg kommer tilbake til å si noe. Ja, vi har hatt et par grupper som har vært utrolig voldelige. De kommer fra Kongeberg, og du kan tenke deg hvordan sånne folk er. Vi står nå forbi SF Kino og Quality Hotel, der vi skal ta og observere dem, for vi har hørt fra politikere kilder at de kommer til å være inne i dette bygget omtrent på dette tidspunktet her. Når de kommer ut, så vil de prøve å arrestere mest mulig av dem, sette dem i jern, gaffa dem, sette dem inntil forbanna luksusstolper foran alle midt på ruten. Og politiet er selvfølgelig med på dette. Shaking cold, these hands are meant to hold. Speak to them, when all you gotta keep is strong. Move along, like I know you do. And even when your hope is gone, move along, just to make it through. Gotta keep it strong, move along like I know you do. And even when your hope is gone, move along, just to make it through. When all you gotta keep is strong, move along like I know you do. And even when your hope is gone, move along. Det var kjempekjekt, og de elsket deg. De digget å bli kidnappet. Det var så gøy! Mission completed!